Det var noen som var imot alt da, som... det klart, hvis mange begynner å drikke, så kommer det en motreaksjon, da oppstår en avholdsbevegelse, og hvis mange blir feite, så er det noen som vil være slanke. Så, det kommer sånne motreaksjoner. Mm. Hvis du ser det ettertid, så ser du at det, her oppstår en motreaksjon da, mot drikking, og så blir det ekstremen den andre veien. I dag har vi det her polariseringen, hvor veldig mange har blitt overvektige, men det er jo veldig mange... Som er trent. Ja, trent og slank og sånn, og alle amerikanske venner som jeg har er jo slanke. Jeg kjenner jo ikke en feit amerikaner. Mm. Jeg kjenner mange amerikanere, men jeg tror ikke en er eneste er feit, fordi det er folk som går på ski og synes det er ordentlig og behagelig å være slank. Da. Det er jo mye et valg å være... Hvor mye du veier er ikke alltid et valg, men hvis du prøver å holde deg sånn noenlunde slank, så er det de fleste klarer det. Men i by og bygd, er det forskjell der, eller er det sånn at byer er det generelt mer fokus på trening og utseende? Jeg vet ikke, men hvis du går inn på YouTube og ser du at Texas er visst den feiteste staten i USA, og Houston er visst en av de feiteste byene, og der ligger en ganske sånn sjokkerende og interessant dokumentar om feite folk i Houston, og det er jo en by. Men Texas er en feit stat, og jeg tror det er forskjell på Norge også. Jeg husker jeg var i Australia, sa jeg det sist? Nei, jeg tror ikke det. Da var jeg et sted som heter Newcastle, for jeg var der på 80-tallet, ble haiket, så jeg dro tilbake dit i 2016, var i Newcastle for å se tilbake da, stedet jeg så da, midt på 80-tallet, som haiker. Så var jeg på sånn supermarked og kjøpte noe mat, noe avokado, noe greier, noe god mat. Og så ble jeg sittende og pratet med en kar der, og så, det var et par da, og så sa jeg, det er mye slanke folk, kanskje? Slanke folk? Ja, det er mye slanke folk i Australia. Ja, se her, sier jeg. Så det var utenfor en sånn, det var vel egentlig en sånn økologisk shoppe, som solgte ja, sånn økologisk kjøtt og grønnsaker og sånn. Og der var det jo bare slanke folk. Men så ble jeg med han et annet sted, en annen del av byen, og der var det jo veldig mye overvektige. Så du så jo stor forskjell i en by da, hvem som var i ulike butikker. Og sånn ser du litt i USA også. Visst nok da at Texas er den feiteste staten siste, så det er nok forskjell der, og så går det noen måle forskjeller. Jeg har hørt at Hedmark, visst nok er den, jeg er fra Hedmark da, skal være den feiteste fylket i Norge. Så jeg sier ikke noe gærent om det, altså, men altså, eller mest overvektige fylket da, for at når jeg sier feit, så mener jeg ikke noe negativt, men jeg mener at det er en definisjon da, på hva som, hvis du skjønner. Ja, Birger Svies mener jo at det er et valg, så det er... Mest et valg, tror jeg. Mest et valg. Jeg tror det, eller en prioritering da. Ja. Og særlig for de som er unge da, som ikke har noen sykdommer som gjør at de kanskje eser ut. Mm. Men i hvert fall så kan du dra til USA, og så ser du forskjeller. Og det var det jeg så da i 1982, som sjokkerte meg, for jeg visste at det var sånn, men jeg synes det var... Jeg hadde noen venner da, som hadde foreldre som var sånn, og det synes jeg var ille. Ja, hvor det på en måte ble... Det ble et slags... Fikk en sånn avsmak for den stillesittende livsstilen der da. Mm. Som av latskap, liksom. Latskapen ja, bød deg litt imot, eller? Det var det at de... Jeg har ikke noe mot biler, jeg har hatt bil selv, jeg, og lappen har jeg hatt i 35 år, men det var det at de skulle alltid kjøre bil. Mm, det synes jeg også er turn off. Ja, og lokalsamfunnet var det ingen som gikk eller syklet. Det var en som syklet mellom Burlington og Colchester som jeg så, og han kjente jeg så klart, og så var det meg da. En mann, og det er tross alt en by på 40-50 000 innbyggere, så en mann som syklet på til og fra jobb. Ja. Og han var veldig ordentlig kar da, kraftig lår, husker jeg. Men i hvert fall så var det hele det her at du skal stå på morgenen, så skal du sette deg en buss eller bil, så skal du gå inn i et hus, så skal du ikke gå eller sykle. Det synes jeg var helt forferdelig. Minste motstandsvei... Ja, jo, det var det jeg fikk i vrangstrupen, og det ser vi at det har spredt seg rundt i verden, på godt og vondt. Da. Det er jo mye bra med å være effektiv med å komme seg rundt, men jeg var i Omaha, Nebraska for 4 år siden, sa jeg det? Nei. Det var det helt forferdelig, for da var jeg hadde noen æren borti der i påsken 2018, og da det var, det gikk jo ikke noen busser heller, det var fire, da var det 500 000 innbyggere. Det var den fjerde dagen så jeg en syklist.
Altså byen var som Oslo, og den fjerde dagen så jeg en syklist. Og du kan tenke deg, det i Oslo i mer enn 4 minutter uten å se en syklist, så det toppen, men den fjerde dagen så jeg en syklist. Og så var jeg på en sånn, vanket jeg på en bokshoppe der. Og det var ganske spesielt, for der jobbet det 2 damer. En het Sara, andre vet ikke navnet på, men Sara, hun syklet til deg fra jobb. Det var hun jeg så da. Og så, hun andre hadde ikke førekort. Nei. Så det var, hun drev en bokshoppe, hun der eldste, som var vel 65 år, og Sara jobbet der, og så var det en kar som jobbet der. Men de ene var da syklist, og den andre hadde ikke lappen engang. Men da var det så ille at jeg måtte ta drosje rundt. Jeg gikk jo en god del, men jeg tok jo drosje rundt. For det var jo ikke noe offentlig transport, og der var jo, det var sånn helvete hvor bilen bestemmer alt, altså. Og det fikk jeg litt følelsen av da i Vermont, og så tenkte jeg, det her orker ikke jeg, men det går an å kombinere da. For eksempel i Oslo så kan du ha en sykkel eller en bil, og så kan du leve litt sånn begge deler. Du kjører når du vil, og så sykler du, for Oslo er en fin sykkelby, men det var det ikke i USA da, altså. Men det har blitt mye bedre i mange steder, og særlig i Kalifornia. For eksempel hvis du drar til Davis, som er en fin by, universitetsby i Kalifornia, så er det jævlig fint å sykle, og der tror jeg 20% av befolkningen sykler til og fra jobb. Så du får sånne litt sånn europeiske lommer da, rundt omkring i USA, men sånn var det ikke der jeg bodde, og altså, folk så rart på en hvis en syklet, det synes jeg var spesielt, altså. Da er vi 1982, altså. Er det kultur, eller er det tidskniper, tror du, mest? Det er en blanding av de to tingene, tror jeg, men, ja. Men det var helt uaktuelt for noen der å sykle 6 kilometer på skolen. Jeg gjorde det for moros skyld, en god del, for det var ganske fin vei, og sånn, litt sånn kupert, og langs Lake Champlain, da, som jeg syklet. Så det var et eller annet med det, og det må jo være mye kultur i det der. Jeg tror det, ja. Det var jo ordentlig til folk. For europeiske byer og sånt, altså, nå er ikke jeg bevandret sånn historisk 1900-tallet på europeiske byer, men sånn, alle filmer og alt mulig sånt, så er det jo sykler i enhver liksom, hovedstad i hele Europa. Liksom. Det var mange som syklet i USA før bilen overtok, men der overtok bilen kanskje bilen i 20-30 år. Hvis du ser, jeg så en gammel film om noen loffere i USA, den heter Riding the Rails, den handlet om togloffing i USA på 30-tallet. Og der så du da en god del arbeidsfolk da, i USA på 30-tallet. Du så hvordan det gikk. Altså, de gikk som skiløpere, altså, de kunne gå ordentlig på beina. Ja. Amerikanere kan ofte ikke gå, for det går bare inn og ut av biler. De hadde sånn svajende steg, da, hvor du kunne slanke menn da, som gikk, og damer som gikk ordentlig. Hvordan er det en god gang egentlig? Nei, det er jo sånn, det er litt sånn... Gynger du litt sånn? Sånt, ja, jeg mener sånn? At det natur... Litt sånn, ja. Men det her var da folk som gikk sånn, og det ser du sjelden, i hvert fall blant hvite amerikanere. Du ser noen av de svarte har litt sånn mer sånn rytme i kroppen, da, eller går som de har rytme i kroppen, men du ser altså få amerikanere som kan gå. Jeg husker når jeg var i Oslo på 80-tallet, så jeg, for jeg har ikke noe mot USA, jeg liker amerikanere også, så du da en sånn flokk med amerikanske turister som vralta ned ved Karl Johan, og de var amerikanere, for du så det på størrelsen, og så du på måten de gikk på, eller manglende måte å gå på. De går og vralter, altså som pingviner, litt sånn pingviner, ja. Og det er for at de ikke er vant til å gå. Og hvis de går, så går de sakte, og går og kikker og myser rundt seg, da. Så den måten å gå på, den fanns ikke noe særlig i Norge da, i 1982, men den er vanligere i Norge nå, da. For jeg var i gymlærer i mange år, så så at en del elever som går sånn i dag, eller jeg hadde elever som var 16-17 år som ikke hadde lært seg å gå ordentlig, som bare hadde gått inn og ut av biler og busser. For det kan man jo tenke, også USA, det er store avstander, og så har de sikkert ganske fra bilens tidligere dager, så har de sikkert veldig godt veinett som alltid har ligget der, som på en måte at sykkelen aldri har fått ordentlig feste, sånn Europas storbyer med alle de små gatene og kriker og kroker og økonomi og sånt, tror jeg liksom der har, det er mye lengre kultur for det da. USA og Australia er store land, og det er veldig bra veinett, særlig i USA, men bedre i Australia etter hvert. Så det har noe med det å gjøre, og toget, det ble brukt som transport av varer, ikke så mye som transport av folk etter hvert, og bilen slo gjennom USA på 20-30-tallet med Henry Ford og T-Forden og sånn, så, mens den gjorde det i Norge i 60 år, så gjorde den kanskje det i USA i 20-30 år, og da er det 40 års forskjell, altså. Så USA ligger en 30-40 år foran Norge. For mye av det som starter i USA kommer der til Norge, men størrelsen har mye å si, altså. USA er enormt stort, og Australia er enormt stort, og jeg husker jeg var i Newcastle, da, og da sa jeg at her er det fint å sykle, men det var en veldig få som syklet der også, for det er flatt og fint, da.
Men det har det med at når alle kjører bil, så er det ikke noe ordentlig å sykle, for da får du mye trafikk. Mm. Så det har det med størrelsen på byen å gjøre, og i Norge er jo, det finnes jo ikke så store byer i Norge, Oslo er en sånn halvstor, men det er jo en småbypreg i Oslo, og så det at, men dra til Amsterdam og Kjøben, så ser du at vrimler. De fleste sykler. Mm. Ja, der har sykkelen egentlig overtatt hegemoni. Da. Ja. Men er det kanskje lettere å sykle større deler av året der også? Litt mildere? Flatere? Mildere? Flatere og mildere. Altså, det er noe med at det er mer sykkelvennlig. Og nå sykler jeg hit i dag. Jeg sykler ikke om vinteren i Oslo. Jeg orker ikke det, for det er for mye is. Og jeg liker slaps. Ikke å, slaps, ja. Men fra april til november så er det ordentlig til oss. Ja. Hva synes du om elsykler egentlig? Ja, det er fint. Jeg har ikke... Ja, jeg tror vi snakket om det sist, ja. For du liker at liksom det er ja. Bare at man er på hjul, så er det jeg greit. Jeg tenker at det er fint at gamle damer og gubber kommer seg ut på elsykkel, og det er noe med elsykkel som gjør at du... En del av de eldre får tilbake den sykkelgleden de hadde som unger, for at når du lærer å sykle som unge, så det her triller, det her ruller, det her går fort, men elsykkel, da får du mye gratis. Da. Så det er veldig bra det, og det kan godt være at jeg får det etter hvert selv, men forløpig er jeg så sprek at jeg synes det er morsomt å sitte og tråkke, da, og bruke egne krefter for å få litt fart på den sykkelen, for å komme frem.